Velkommen til ukens web-tv og denne markedsrapporten fra Investec mandag 6. november. Denne uken så skal vi se på Elopak som gikk inn i modellporteføljen på fredag. Den er også en av ukens tradingidéer. Vi skal se på det tekniske bildet for Oslo Børs, men aller først så starter vi med det amerikanske markedet og S&P 500. Det ble en positiv utvikling i markedet på fredag. S&P 500 endte på 4358 poeng, noe som en oppgang på 0,9%. For uken som helhet viste indeksen en oppgang på 5,9%. Dette var femte dag på rad indeksen steg. S&P 500 viser en sterk utvikling innenfor en stigende trendkanal på middels lang sikt. Kursen har reagert tilbake etter brudd på en hodeskulderformasjon. Det er nå motstand rundt 4393 poeng. Etablert brudd over denne motstanden vil imidlertid nøytralisere salgssignalet. Indeksen har støtte ved ca. 4180 poeng og motstand ved ca. 4590 poeng. Indeksen er altså samlet teknisk nøytral på middels lang sikt. La oss da gå til fredagens sending med forskningssjef Geir Lindløkken som skal se på det tekniske bildet for Oslo Børs og Elopak som gikk inn i modellporteføljen på fredag. Vi kan jo komme innom støtte og motstand også da på hovedindeksen. Da. Det er jo en stigende trend her. Det er jo kjempefint. Den har jo vært en stund, og det er klart det er positivt med en stigende trend i hovedindeksen. Det indikerer jo at det er en økende optimisme og at kursene skal stige videre. Og så har vi jo sett litt på disse likeverdige indeksene. Investec-indeksen for Norge for eksempel. Den er jo ikke like sterk som hovedindeksen, så vi lar det være med og så redusere synet på Oslo Børs nå, sånn at vi fortsatt har en hold anbefaling. Men trendmessig er det positivt. Vi har brutt over alle tidligere motstandsnivåer, da, så nå er det bare støttenivåer. Men det er noe vi også skal se, at det teknisk er positivt. Så på kort sikt, der har vi jo motstand da. Motstand ved tidligere all time high på 13,12. Da, hvis vi bare tar teorien rundt det først, så sier teorien at når kursen nærmer seg tidligere topper, da ser investorene at der har aksjen eller indeksen vært dyr før. Den har reagert ned. Og da er det mange som tenker at det er, gjør den igjen. Når den kommer opp mot de nivåene der den har vært dyr, så er det mange som ønsker å selge. Så det er grunnlaget for at man sier at det er motstand da her i hovedindeksen på 13,12. Og motsatt, når den da kommer ned mot tidligere bunnivåer, der er det mange som ser at oi, der har den bunnet ut før, da var den billig før. Hvis det skjer igjen, så er den billig igjen, og da er det støtte, da er det mange som ønsker å kjøpe. Det sier teorien at man bør selge da, når kursen nærmer seg motstand, og kjøpe når den nærmer seg støtte. Og så hvis da kursen skulle bryte opp gjennom 13,12, da betyr det at alle som lå der i utgangspunktet og ønsket å selge, da har de fått solgt. For de hadde de limits på dette nivåene, da har de fått solgt hvis kursen klarer å bryte igjennom. Men i og med at den har brytt igjennom, så betyr det at da er det en større kjøpsinteresse. Det er kjøperne som er dominerende. Optimismen er økende. Fortsatt kjøpsoverskudd når kursen bryter opp over. Så det er da et kjøpsignal når kursen bryter opp igjennom motstand. Altså på annen side, da, hvis den bryter ned igjennom støtte, så er det salgssignal. Så det er teorien. Men bare til hovedindeksen, oppsummere den først. Vi har en nøytral anbefaling. Teknisk så er det jo positivt for hovedindeksen, men for likeverdindeksen, den er mye svakere. Og HEFS-indeksen, selv om det har vært en økning der også, så indikerer jo den at det er mange flere pessimister enn optimister på Oslo Børs nå. Og det gjelder på kort sikt her, men også på lang sikt, som denne grafen viser da. Ja, selv om det har vært en liten bedring teknisk, og vi vurderte å oppgradere, så har vi valgt å ha en anbefaling, en nøytral anbefaling fortsatt på Oslo Børs. Og så har vi Elopak, den kommer inn. Her er det en rektangelformasjon som er brutt. Elopak la jo fram resultat i går, steg jo mye på resultatet. Men den har etter ett år omtrent, da, så har den nå brutt opp. Fra taket i denne rektangelformasjonen
og der er det også motstand, 24 kroner. Brudd opp på motstand, husker dere, brudd opp på siste motstand, alle motstandsnivåer har brutt. 10% poeng, mer avkastning per år, har den typen signaler gitt. Så klart kjøpsignal nå i Elopak fra rektangelformasjon, men også fordi den har brutt opp gjennom motstand. Ja, nå ser jeg her, det er brudd opp gjennom motstand som står her. Det står ikke brudd opp gjennom siste motstand. Og det er fordi bruddet foreløpig ikke er signifikant nok til å komme i den kategorien. Må nok kanskje stige et par prosent til. Men uansett, det er bare positive signaler her. Kjøpsignal rektangel, brudd på motstandet og innsidekjøp også. Litt tilbake i tid, men i dag tidlig så ble det vel også meldt at Ferd hadde kjøpt aksjer i Elopak for rundt 10 millioner kroner. Så når det kommer med algoritmen i kveld, så vil den bli enda mer positiv på innsidehandler. Så Elopak går inn i modellportføljen i dag. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs og Elopak, og Elopak hadde en positiv utvikling på fredag og steg med 5,2%. Så godt gikk det ikke for Oslo Børs, som hadde en svak nedgang på fredag. Hovedindeksen endte på 1285 poeng, noe som er en nedgang på 0,5%. For uken som helhet viste indeksen oppgang på 1,7%. Indeksen vendte med dette ned etter 5 dager med oppgang. Investec er spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen er støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og er et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Ønsker du å lære mer om Investecs analyser eller strategier, anbefaler jeg også våre øvrige webinarer. Du finner disse på investec.com under marked og menyen opplæring. Da runder vi av for denne gang. Mitt navn er Espen Grønstad. På gjensyn.